Takk, president. Dagen I dag kunne vært en viktig dag for pasienter og norsk helsevesen. En dag da en startet ut en ny kurs og en ny politikk som gjorde helsevesenet bedre for pasienten og samtidig mer bærekraftig for fremtiden. Dessverre så vil dagen I dag også bli en ny dag der en taper mer tid for å gjøre nødvendige endringer. Vi har et av verdens beste helsevesen. Det løser daglig ufattelige utfordringer, og de trøster og de pleier tusenvis av pasienter hver eneste dag. Allikevel så har vi store utfordringer. Derfor nedsatte Bondevik II-regjeringen I 2003 Wisløff-utvalget for å utrede hvordan en skulle få et helsevesen som hang bedre sammen, det beste for pasienten. Utvalget kom med sine anbefalinger I februar 2005, og høringen var over rett før regjeringsskiftet I 2005. Der ble utredningen liggende og samlet støv I skuffer til helseminister Brustad, og I den skuffer lå ikke denne utredningen alene. Da Bjarne Hansen overtok, så blåste han støv av utredningen og gjorde det til sin sak, og det var bra. Våren 2009 kom det mange spennende synspunkter fra helseministeren. Han ville gripe fatt I det grunnleggende problemet, kommunestrukturen. Det skulle være nye lokale helsehus og helsekommuner. Dette ble dessverre raskt skutt ned av regjeringspartneren Senterpartiet. Høyre støttet helhjertet opp om at Stortinget måtte få en stortingsmelding om samhandling. Vi etterlyste meldingen flere ganger, og var tydelige på våre krav til en sånn melding før den ble lagt fram. Punkt 1. Det måtte inneholde en forpliktende plan for å ruste opp kommunale helse- og omsorgstjenester. Punkt 2. Vi måtte få større og mer robuste kommuner som var I stand til å gi pasientene bedre helsetilbud. Det måtte flyttes mer på leger og mindre på pasienter. Flere avtalespesialister og helsestasjoner og skolehelsetjenester måtte styrkes. En plan for telemedisin. Kommunens kompetanse og kvalitet på tjenester måtte styrkes gjennom flere sykepleiere. At leger I sykehjem tjente like mye som leger I sykehus. Et kunnskapsløft for de mer enn 30% ufaglærte I omsorgssektoren. Mer forskning og fagutvikling I den kommunale helse- og omsorgstjenesten. En rehabiliteringsreform. Raskere helsehjelp og køene måtte kuttes. Utvikle sykehusene ikke minst når det gjelder kvalitet og mangfold. Og at de privatpraktiserende legene måtte forbli privatpraktiserende. Hvis regjeringen mente alvor med invitasjonen om et bredt forlik om denne saken, så regner jeg også med at de hadde satt seg godt inn I Høyre sine 10 krav. Men meldingen svarte ikke til våre krav, men vi opplevde at samarbeidsinvitten sto ved lag. Den ble uttalt både fra den nyvalgte stortingspresidenten, den nye helse- og omsorgsministeren og statsministeren. Og den samme holdningen opplevde vi også I Stortingets helse- og omsorgskomité. Overraskelsen var derfor stor når vi kontant ble avvist etter at opposisjonen hadde samlet seg om en felles politikk. Vi hadde forhandlet oss fram til felles grunnlag som tok vekk partienes særstandpunkter. Vi hadde også tatt vekk punkter som vi var enige om, men som vi visste ikke var mulig å få gjennomslag for, f.eks. nedleggelse av de regionale helseforetakene. Dermed hadde vi på mange måter gjort halve jobben. Men de rødgrønne krever samhandling av helsetjenesten, men evner ikke å samhandle med opposisjonen for å få en robust reform. Erfaringen fra tidligere helsereformer som eldrereformen, opptrappingsplanen I psykiatri, tilsier at der en har brede forlik, forpliktende konkrete planer I Stortinget, forankret I Stortinget, så blir disse fulgt opp. Jeg tror ikke at dette mine kolleger I komiteen sin skyld. Dette skyldes at regjeringens ledelse ikke ga det handlingsrom til å forhandle. En regjering som stykkevis og delt, har ikke grunnlag for å snakke med andre. Stortingsmeldingen har gjort sin jobb som en helsepolitisk lynavleder I valgkampen. Nå arbeidet med nytt innhold flyttet over I et statssekretærutvalg, før Stortinget har satt sitt her I dag. Det I seg selv et demokratisk problem. Det mest positive som har skjedd I denne saken, står opposisjonen for. Vi har gjennom denne prosessen arbeidet oss fram til en konkret plan for store deler av Helse-Norge, som klar til gjennomføring etter valget I 2013. Dette en plan som jeg opplever for bred støtte I helsevesenet, blant pasientorganisasjoner og de ansatte I kommuner og spesialisthelsetjenesten. Jeg vil takke mine kolleger I Fremskrittspartiet og Kristelig Folkeparti for et godt samarbeid, som jeg mener vil ha stor betydning I året fremover. Jeg også glad for at Venstre gir uttrykk for at de støtter mye av dette arbeidet. Vi har en helt annen tilnærming til reformen enn det regjeringspartiene har. Vi mener at samhandling med og om pasienten først og fremst foregår mellom de som møter pasienten. Det mennesker som skal samhandle. Meldingen I alt for stor grad preget av at det systemer som skal samhandle,
Ja, en kan av og til få inntrykk av at hovedproblemet at sykehusdirektøren ikke samhandler nok med rådmannen i kommunen. De som jobber i helsevesenet ønsker å samhandle og har gode ideer om hvordan det skal samhandles. Men de møter to sentrale hindringer: økonomi og lovverk. Derfor foreslår vi å fjerne disse to hindringene for samhandling. Vi etablerer øremerkede midler til samhandlingsprosjekter, på mange måter i samsvar med det Wisløff-utvalget foreslo. Så foreslår vi en forsøkslov, der departementet får vide fullmakter til å godkjenne samhandlingsløsninger som går på tvers av loven, og som krever innsats både fra spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. På mange måter mener vi at Samhandlingsreformen skal bygges nedenfra og opp, med ulike løsninger i ulike deler av landet. Dermed så sikrer vi oss også mot det som jeg oppfatter som den største faren med regjeringens tilnærming: at en starter nedbyggingen og innstrammingen av spesialisthelsetjenestetilbud før en har bygd opp tilbud i kommunehelsetjenesten. Dette erfarte vi både i PU-reformen og i psykiatrireformen. Det er også mye lettere å bygge ned og holde tilbake enn å bygge opp og etablere nye tilbud. Denne reformen kan ikke år for år bli et nullsumspill, der oppbygging av tilbudene i kommunen år for år skal finansieres gjennom nedbygging av spesialisthelsetjenesten, sånn regjeringen legger opp til. Det må være kommunens evne til å løse utfordringene som må styre farten, og forebygging gir ikke resultat samme året som en bevilger penger til det. Den sykdoms- og aldersutviklingen som reformen beskriver, krever ikke bare mer samhandling, den krever også mer å samhandle om. Dette gjelder spesielt tilbudet til kronisk syke, enten det er revmatikere, psykisk syke eller rusmiddelavhengige. Vi mener det står igjen en vesentlig ledd etter opptrappingsplanen i psykiatri, nemlig et tilbud på kommunalt nivå, som ikke krever henvisning fra fastlegen, men som kun krever at pasienten, helst sammen med fastlegen, banker på nabodøra til en psykolog eller en psykiater som kan hjelpe der og da. I dag morges opplevde jeg å få en trist overleverelse. Det var rehabiliteringsaksjonen som kastet inn håndkle. De fleste av landets pasientorganisasjoner har nå i flere år arbeidet for å få et politisk løfte opp en opptrappingsplan for rehabilitering til å bli mer enn det som de kaller for bla bla, men å bli en realitet. Men nå har de gitt opp denne aksjonsformen. De takket komiteen for samarbeidet, men måtte konstatere at de ikke hadde oppnådd det de ønsket. Alt tyder på at de rød-grønne flertallet også i dag vil stemme ned et forslag om en forpliktende opptrappingsplan for rehabilitering. En plan som er helt nødvendig for å gi Samhandlingsreformen et innhold. Heller ikke de pasientene som kanskje opplever det mest dramatiske konsekvensen av manglende tilbud og samhandling, får i dag lovnader om en opptrapping, de rusmiddelavhengige. Det er ikke grenser for hvor sterke ord rød-grønne politikere har vært villige til å bruke for å beskrive dagens tilbud, men forslag fra oss om forbedringer blir også i dag stemt ned. Etablering av flere behandlingsplasser og bedre samhandling om ansvaret for denne pasientgruppen er kanskje det enkelttiltaket som raskest kunne gitt positive resultater for pasienter i Helse-Norge i dag. Det er et område som vi vil trekke fram som er positivt, som komiteen har samlet seg om, og det er at det er behov for en nasjonal plan i forhold til nye IT-løsninger i helsesektoren. Det vil være helt avgjørende for å få til konkret samhandling mellom de ulike sektorene, at en har gode IT-løsninger, etablerer pasientportaler, bruker ny teknologi, ikke minst for å sikre seg at pasienten i større grad blir deltaker og samhandler selv inn mot helsetjenesten, får informasjon som gjør det mulig å selv starte forebyggende helsearbeid og bruke den informasjonen som man får fra helsetjenesten til å gjøre endringer i livet sitt som gjør at han ikke blir sykere. Dette har komiteen fått godt demonstrert, bl.a. i USA, og her er jeg glad for at det er bred politisk enighet, og er spent på hvordan regjeringen har tenkt å følge opp disse merknadene. Jeg har registrert at regjeringen mener at opposisjonens politikk blir for dyr. Det er jeg helt uenig i. Det koster mer å la folk bli syke uten å lære dem å leve med sykdom som følge av manglende rehabiliteringstilbud. Det koster mer å la rusmiddelavhengige bli avruset, så sendt tilbake til rusmiljøet, før de bør få behandling som følge av manglende behandlingstilbud.
Det koster mer å la ideene og entusiasmen til tusener av helsearbeidere som ønsker samhandling dø ut i påvente av en rød-grønn grand design-løsning som skal tre et system over hele Norge. Det blir da åpnet for adgang til replikkordskifte, begrenset til inntil 3 replikker. Første replikant er representanten Tove Karoline Knudsen, deretter representanten Geir-Ketil Hansen. Knudsen, vær så god. President, Samhandlingsreformen peker på at vi i dag verken har et oppdatert lovverk eller tilstrekkelig kompetanse for fullt ut å utnytte IKT til samhandling i helsesektoren. I den forbindelse har det vært selsomt å se at Høyre stritter imot mye av dette, både når det gjelder å få til gode helseregistre og mulighet til å la pasientopplysninger følge pasienten på tvers av virksomheter. I en debatt mellom representanten Høie og meg skriver han følgende i Avisa Nordland 11. mars i år. Knudsens regjering har for øvrig gått inn for bred adgang til utveksling av pasientjournaler på tvers av sykehus, noe Legeforeningen har betegnet som det mest alvorlige anslaget mot taushetsplikten i vår tid, sitat slutt. Etter utallige oppfordringer om å gjøre noe med dagens uholdbare praksis, både fra leger, teknologimiljøer og pasienter, er mitt spørsmål. Er Høyre klar for å moderere sitt syn og gå inn for bedre samhandling ved at f.eks. elektroniske pasientjournalopplysninger skal kunne følge pasienten på tvers av institusjoner, nivåer og virksomheter? Høie, vær så god. President, jeg oppfatter at representanten Knudsen med vilje prøver å misforstå Høyres standpunkt i disse sakene. Høyre har aldri vært imot å ta i bruk nye IT-løsninger, aldri vært imot å utveksle informasjon mellom de ulike nivåene. I de tilfellene der utveksling av informasjon er nødvendig for å gi pasienten et godt helsehjelp. Det som er grunnen til at vi reagerer mot regjeringspartienes lovforslag i Stortinget, er jo at de er blottet for personvernhensyn. Det å eksponere en pasientjournal for alle de 1000 ansatte i helsetjenesten uten å ha en kontrollert tilgang, uten å ha en kontrollert, for eksempel som vi så i Kaiser Permanente, et sikkerhetsglass som måtte knuses hvis den var i en alvorlig situasjon, den type personverntiltak, det viser at Arbeiderpartiet har videreført sin gode eller dårlige lange tradisjon med ikke bry seg om personvern, der de tror at personvern er det samme som IT-sikkerhet. Neste replikant, representanten Geir-Ketil Hansen, deretter representanten Ola Borten Moe. Hansen, vær så god. Ja, president. I Samhandlingsreformen så er det understreket betydningen av at kommunene blir styrket, kommunehelsetjenesten blir rustet opp, og at kommunene også får en sterkere styring av legetjenesten i kommunene. I dag er det en privatisert ordning som i forbindelse med under fastlegeordningens ramme, og vellykket på mange områder. Men det er en avgjørende forutsetning at kommunene får en sterkere styring og muligheten til å på en måte håndtere dette, sånn i forhold til sykehjemsdriften og i forhold til hele intensjonene rundt det forebyggende folkehelseaspektet, at legetjenesten blir en del av dette. Det har ikke Høyre vært enig i, og har laget en merknad ved siden av som går på at man skal fortsette sånn som nå. Kan Høie begrunne dette nærmere? Høie, vær så god. President, jeg mener en stor utfordring med at vi har altfor dårlig legedekning på sykehjemmene i dag. Derfor har jo også Høyre, Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet i denne innstillingen foreslått at vi skal ha en nasjonal norm for legedekning på sykehjem, noe som de rød-grønne partiene stemmer ned. Det står ikke en eneste ledig stilling i Norge i dag knyttet opp mot det å jobbe som lege på sykehjem. Så utfordringen er ikke for leger til å søke til disse stillingene, men for kommunene til å opprette dem. Når kommunene oppretter dem, så er det klart at da ønsker vi de beste legene dit. Det gjør vi ikke gjennom tvang. Hvis de rød-grønne politikerne tror at en skal heve statusen for eldreomsorgen i Norge med å gjøre det å jobbe med eldre mennesker til tvangsarbeid, så ønsker de lykke til. Opposisjonen foreslår bl.a. at vi må gjøre noe med lønnsnivået for leger som jobber i kommunehelsetjenesten. Det er jo ikke rart at de flinkeste leger som skal jobbe med de vanskeligste pasientene, søker seg til spesialisthelsetjenesten når de opplever helt andre faglige utfordringer og helt andre lønnsnivå i spesialisthelsetjenesten enn det de gjør i kommunehelsetjenesten. Da er neste og siste replikant, representanten Ola Borten Moe. Borten Moe, vær så god.
Representanten Høie prøvde seg med historieskriving innledningsvis i innlegget sitt som fortjener å korrigeres. Han sa at progressive forslag fra Bjarne Håkon Hansen ble skutt ned av Senterpartiet. Det er feil. Senterpartiet har tvert imot en offensiv inngang til det her. Vi var det første partiet som programfestet det basert på lokale erfaringer rundt forbi. Og mange av våre folk rundt omkring i kommunene, sammen med mange andre, har allerede gjort mye av den jobben som det her handler om. Mitt spørsmål går imidlertid på Høyres hang til å gjøre dette her til en strukturreform av kommunene. Man heiser den kampen svært høyt. Jeg vil minne om at forrige gang Stortinget vedtok store endringer av kommunesektoren, så tok det mellom 10 og 12 år gjennom forberedende arbeid, og her tar da Høyre til orde for å gjøre det på svært kort tid. Jeg tror det er en fullstendig avsporing av debatten, der kommunene kommer til å bruke tid på struktur i stedet for på å løse oppgavene for folk. Høie, vær så god. Det kan umulig stemme at Ola Borten Moe har lest den innstillingen. Altså hele det fellesforslaget som Høyre, Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet har lagt fram, er basert på dagens kommunestruktur. Men der vi tar opp det forslaget som Senterpartiet skjøt ned før det ble lagt fram, nemlig at vi skal bruke både lovverk og øremerkede midler for å sikre oss at de kommunene som er for små til å løse de nye helseoppgavene, blir tvunget til å samarbeide med andre kommuner for å skape et tilstrekkelig kompetansemiljø for å ta vare på pasientene. Med Senterpartiets tilnærming om at han overfører ansvar til kommunene uten å hverken gi dem penger eller kompetansemiljø til å kunne håndtere utfordringen, så er det pasientene som blir nødt til å betale den høye prisen. Og dessverre, i den andre diskusjonen, nemlig diskusjonen om kommunestruktur, som vi gjerne tar med representanten Borten Moe når som helst, så er det faktisk de svakeste i samfunnet vårt i dag som betaler den høye prisen for Senterpartiets motstand med å gjøre det grunnleggende endringen i det norske samfunnet, nemlig å gjøre noe med kommunestrukturen.